Bildet viser en familie som har frokost på kjøkkenet. Ved bordet sitter tre barn og en eldre kvinne. De har forskjellige matvarer på bordet, som brød, egg, frukt og jus. Den eldre kvinnen drikker te og smiler. En mann står ved komfyren og lager mat. Han har på seg en stripete skjorte. En kvinne vasker opp ved kjøkkenvasken. Hun har på seg en rosa kjole og et grønt forkle. På gulvet kryper en baby, og en oransje katt står ved siden av babyen. Klokken på veggen viser at det er tidlig på morgenen. Alle ser ut til å ha det hyggelig sammen. Bildet viser en familie som har frokost på kjøkkenet. Ved bordet sitter tre barn og en eldre kvinne. De har forskjellige matvarer på bordet, som brød, egg, frukt og jus. Den eldre kvinnen drikker te og smiler. En mann står ved komfyren og lager mat. Han har på seg en stripete skjorte. En kvinne vasker opp ved kjøkkenvasken. Hun har på seg en rosa kjole og et grønt forkle. På gulvet kryper en baby, og en oransje katt står ved siden av babyen. Klokken på veggen viser at det er tidlig på morgenen. Alle ser ut til å ha det hyggelig sammen.